Med fagbokforlagets D-bøker åpner du opp en ny verden av undervisningsmuligheter. Med funksjoner som opplest tekst og tilpassing for bruk på interaktive tavler, det et ideelt verktøy til blant annet felles klasseromsundervisning og tilpasset opplæring. Med D-bok fra fagbokforlaget får eleven god støtte til leksene. Hør ordene bli opplest mens du leser teksten. På den måten følger D-boken eleven trygt fra første til siste side og sørger for en god utvikling i språklige ferdigheter. Med enkelte D-bøker finnes introduksjonsfilmer for hvert enkelt kapittel. Dette gir eleven en solid introduksjon og forkunnskap til temaene de skal arbeide med. Du kan enkelt manøvrere deg gjennom ordbank og egne notater. D-bøkenes gode systemer hjelper eleven i forberedelsene mot prøver og eksamen. D-bok fungerer også som et ideelt hjelpemiddel i språkopplæring. Slå opp ordene du er usikker på og få det oversatt til ditt språk. Lytt til teksten som blir opplest og få hjelp til uttale og diksjon. Berik undervisningshverdagen din. Prøv D-bok fra Fagbokforlaget.